god kveld og velkommen til Avicii på Vossevangen og der omkring. Ja, det ser virkelig ut som det blir en god kveld. I alle fall er det vakkert her på Kvilekval, der Vossa renner forbi med håp for ivrige sportsfiskere. Her på Vålen er det samlet mye bra folk, og der let fela, så nå skal jeg holde munn. Nei, det får du ikke lov til. Derimot skal jeg få lov å si noen ord om det programmet du nettopp ønsket velkommen til. En junidag i 1971. Ja, Odd Grythe var jo flink til å reise rundt i landet og lage program fra mange forskjellige plasser. Og dette var ett av de programmene, og Vossevangen, eller Voss, var altså utvalgt i dette tilfellet her. Den gang som nå var du programannonsør i NRK Fjernsynet. Hvordan kom du til denne institusjonen vår? Jeg meldte meg til en prøve ganske tidlig. Jeg var veldig ung når jeg startet. Så var gjennom en vanlig opptaksprøve for annonsører, Hallo damer, som det hette den gangen, og kom inn, ble godtatt. Ja, men du var også i skolefjernsynet? Ja, jeg gikk også gjennom senere da NRKs interne opplæring, så jeg ble lært opp til å være produsent og litt forskjellig. Er det andre krav for dagens programannonsør enn det var den gangen da det begynte? Ja, det er på en helt annen måte, av mange grunner. Ikke minst fordi at vi må jo nå markedsføre programmet ekstra sterkt, kanskje. Vi hadde jo ikke noen konkurranse den gangen. Vi kunne tillate oss å legge ut pausefisker og klokke innimellom programmet. Det kan ikke vi nå. Vi skal holde på vårt publikum, og vi skal få folk til å se på våre program, på NRKs program. Ja, det gjør det jo også til overmål. Synes kanskje enkelte at det skal virke da som om våre programmer er de beste i verden, og enda bedre i hvert fall enn konkurrentenes. Mm. Ja, men det skal vi gjøre. Har ikke vi veldig gode program da, Håge? Jeg vet ikke, dette her er veldig bra, da, men det er jo litt oppnått, kanskje. Ja, men det skal gjøres med entusiasme. Nå må jeg da bringe inn selve hovedpoenget her, og det er at den gangen, i 1971, så sang det også viser. Du sang en vise i dette programmet her, som heter Fløytelåt av Jakob Sande med musikk av Geir Tveit. Du sang mye den gangen. Ja, som så mange andre på 60- og 70-tallet så var jeg visesanger. Og opptrådde i veldig mange forskjellige sammenhenger. Alt fra bedehus til fengsel og diverse visefestivaler da. Og en del andre program også enn dette her. Men la oss si det slik at vi skal nå høre og se en ung og uskyldig visesanger som hette Ragnhild til fornavn, og som på den tida nettopp hadde fått Fjørtoft som etternavn. Selja står saftgrøn og sevjemjuk, kvistfri og ferdig til fløytebruk. For hage små gutehender, tonen kjem smygane mjuk og var, aukar i kraft og fordøyvde svar. Langt borte fra andre grender, gåta om livet ligg løynt deri, jordbundne krefter som gjer seg fri, løyst ut gjennom tusen vårar. Småfuglen tagnar på greina då, undrande sit han og lyer på, og gløymer seg lange stunder, bane som stappar i garen ler, undrar seg på hva vel dette er, for spelande blankt ved under. Frost var på tun, står en gammal man, minne
minnes den tida då också han sprang barfött i fjäll och finne. Tonane leikar i hugen hans, augo står fjärre i dimslörd glans, mot barndomens blå.